Nei, du vet at om vi får tida til å gå litt fortere, så er det bare å finne på noe moro, da. Det blir kortere til jul med litt gjøn. Julegjøn, nei! Vi tar det for det. I dag så har jeg blitt bedt om å ta på de klærne her, så jeg er jo litt spent. Spirrvippen der, han trenger å trene litt. Nei, hør på han. Jeg husker at jeg la deg i bakken i hvert fall. Det er 50 år siden. Ja, og siden har du ikke tørt å røre meg. Vi får se hvor tøft du er når du kommer opp på treningssenteret her. Ja, det blir ikke noe problem. Nei, ta en titt i lomma du, på jakka. Å. Nei, svært. Skal jeg ha med tutorene? Da må vi se hvem som begynner å tute der oppe. Ja, det var fankeren. Det var fankeren. Der har vi den. Arnold Schwarzenegger, kan du høre meg? Hva sa du? Arnold Schwarzenegger. Schwarzenegger? Nei, ingen frekkheter, takk. Du får begynne med å varme opp litt på det båndet, da. Be om hjelp fra han foran deg der. Jeg får ikke start på maskinen her. Når den er oppe hos deg, så tuter du på den. Så kom igjen. Der kom den. Tror du meg? Ja, Julegjøn. Så må du be den komme tilbake og hjelpe deg å stanse den. Og så tuter du på den en gang til. Unnskyld. Nei, du. Be den komme tilbake. Kan du komme opp toppen? Og så tuter du på den. To ganger. Snik deg inn på henne. Så tuter du. Jo, kom igjen. Unnskyld, det var Julegjøn. Hun ble redd. Er det ikke meningen at du skal ha opp pulsen, da? God jul. Ja, er det ikke om å gjøre å få opp pulsen litt, da? Spenn bein på den. Der, ja. Få til å gå på snøret. Nesten. Julegjøn. En gang til. Du reagerer ikke. Napp henne i fletta. Nei. Dra i fletta. Nei, så sier du ding dong. Ding dong! Det er ikke jeg som gjør det. Det var det du som gjorde.